Hvis jeg ser på film, så elsker jeg å se på ekstra materiale etter at jeg har sett filmen. Og ofte det som skjer da, er at jeg har lyst til å se filmen en gang til, men med helt andre øyne. Akkurat nå har jeg litt samme måten med Anne-Cath Westleys bøker. Jeg vil vite mer om Anne-Cath Westley, sånn at jeg forstår mer av bøkene til Anne-Cath Westley. Så det som har skjedd da, er at jeg har lest enda en bok om Anne-Cath Westley. Og denne her, den er helt ny. Det er Agnes Margrethe Bjorvann som har skrevet, og Hans-Jørgen Sandnes som har lagd illustrasjonene. Han har tatt utgangspunkt i ordentlige fotografier av Anne-Cath Westley. Noen ganger så har han da tatt utgangspunkt i disse fotografiene, og så jobbet videre rundt disse fotografiene. Og andre ganger så har han da tatt utgangspunkt i fotografiene og lagd noe helt annet, inspirert av fotografiene, tipper jeg da. Denne her er en veldig fin bok for de minste. Kort, altså hvert oppslag er et kapittel. Jeg lærte kanskje ikke så mye nytt om Anne-Cath Westley av denne her. Men det er jo fordi jeg har juksa og lest Veien til Tiriltoppen av Elin Prøysen først. Men jeg vil si at det her er kanskje en mer barnevennlig versjon. For det første så er det mye lettere tekst. Det er veldig ryddig og lett med tekst og bilder. Det er mye mer bilder. Denne her er sånn perfekt bok for voksne og barn å sitte og lese sammen. Vi kan kikke på bildene og sånt nå. Mens den her er nok mer ment for at barna skal lese den selv uten voksne involvert. De er på en måte veldig forskjellige. Men selvfølgelig, når man da skriver en bok om den samme personen, så er det nok veldig mange ting som vil være likt, rett og slett. Så for meg så ble mye av det her repetisjon. Men det var nok noen ting som var annerledes. Det jeg synes kanskje var gøyest med den her, er at du må leite etter knerten. Eller du må ikke. Men jeg hang meg opp i knerten veldig etter hvert. Han dukker opp på hvert eneste oppslag. Og etter hvert så blir det en litt sånn hvor er villig greie. Men hvor er knerten nå? Hvor er han nå? Hvor har han gjemt seg? Hva har han drivet med? Hva har han på med? Hvorfor gjør han det? Jeg fikk litt pepper etter episode 1. Fordi at jeg sa ingenting om hva den her egentlig handlet om. Hva jeg egentlig lærte om Anne-Cath Westley. Og lærte veldig mye. Jeg ikke ville si noe særlig om Veien til Tiriltoppen. Det er jo fordi at jeg skulle lese denne. Og jeg tenkte at det er en stor sjanse for at mye av det som står i denne her allerede står i den andre. Så hvis jeg da sier alt jeg har lært i episode 1, så har jeg ingenting til denne episoden her. Og det hadde jeg helt rett i. Det var mye repetisjon for min del som leser. Jeg har egentlig ikke så lyst til å si noe om Anne-Cath Westley nå heller, bortsett fra at jeg har fått veldig respekt for denne dama. Hun har opplevd mye, og jeg skjønner at hun har brukt mye av dette i bøkene sine. Som jeg nå da kanskje kommer til å legge mer merke til når jeg leser bøkene hennes. Det er også noe av grunnen til at jeg ikke har lyst til å si så mye om denne boka akkurat nå. Fordi at det kan hende jeg heller nevner det senere når jeg leser de andre bøkene som hun har skrivet selv. Jeg håper dere kan bære over med meg det. Jeg har tenkt igjennom dette her. Altså jeg har ikke tenkt å gjenfortelle alt som skjer i denne boka. Men den handler da i kort trekk om Anne-Cath Westley fra vugge til grav. Og hvordan hun har blitt den hun ble, og hvorfor hun har skrivet de tingene hun har skrivet, og hvordan hun har tenkt litt. Og liksom. Men dette er heller ikke den siste boka jeg antagelig kommer til å lese om forfatteren. Derfor har jeg ikke tenkt å si noe mer nå denne gangen heller. Sorry, folkens. Sånn er det bare. Men veldig fin bok, altså. Veldig, veldig fint. Den bør absolutt sjekkes ut. Dette var en utrolig kul dame, og jeg håper at flere kan lære mer om hun. Og lese bøkene hennes. Jeg har hatt helt illa nå. Jeg skal forklare mer om det i neste episode. Så nå har jeg lest da 3 bøker. Hva jeg leser neste gang, får du se. Eie! Veien til Lilletroppen.